Trude Hole, hun skriver utrolig bra når det kommer til situasjoner som er morsomme, som er spennende. Hun har en skikkelig bra driv i bøkene sine, spesielt om Liselotte, som er en festlig karakter med bein i nesen. Anbefaler disse bøkene, og har du muligheten, ta gjerne og hør dem på lydbok. Ha det godt. Nå har jeg lest bøkene om Lotte Marie av Trude Helen Hole. Veldig morsomme bøker. Jeg lo flere ganger for meg selv mens jeg leste dem. Og så kan jeg drømme meg litt vekk fra hverdagen. Så kan anbefales på det sterkeste.